Martin og kona Birgit ønsker å se mer av Ferieøya Kos og drar innom en utleiebutikk på utkikk etter en tohjuling. Morning! Good morning! Good midday! We spoke to your neighbor. We wanted a motorbike. Motorbike? Yes. Scooter? No, that is a scooter. I don't want a scooter, it's dangerous. Okay. Small wheels. I want a bigger wheel. Custom? No, I'll have a look and I'll come back to you. Yeah. Liten custom-sykkel, ikke sant? 600 kubikk. Honda. Den blir satt i stand sånn at mor ikke får vondt i ryggen. Det burde jo tusle og gå. Kan ikke skjønne noe annet. Just what the doctor ordered. Yeah, we'll take that. Jeg har vel lisens for det, alt som ruller og flyr. Og... It's full house. Everything. Okay, you have everything. Yes. Boat. No boat, but helicopter. Helicopter, okay. Yes, so it's okay for the motorbike. I will buy next year. Yeah. There's no insurance. If we have a crash, we have to pay it ourselves. Oh. Well, I'll fix it, whatever damage it is. But so you have to fix my damage. Big headed. So am I. You look sweet, darling. Mm. American choppers. Ser det ut som en riktig eksosrype, mor? On you go. Etter pausen. Terje leier firehjuling. This is my driver license. Maiken får forklart sin rolle i musikkvideoen. Morten tar en kunstpause. Og Martin og kona Birgit får kjenne kos på kroppen. Martin og kona Birgit er klare for å kjenne på den greske naturen og sette kursen mot fjellene. Gikk det greit, mams? Ja. Satan, hvor glatt det var. Den er jo jævlig glatt. Nei, det var jo pent og pyntelig, men glatt var det. Og gamle dekk, kombinasjonen er veldig dårlig. Ja. Men du har ikke slått deg noe videre? Litt grann bare. Nei, jeg fikk en liten i dag. Ja. Såpass med en gutt tåde. Dette må det ha vært glatt som faen. Jeg ser det. Ja. Godt polert. Det er det jeg sier. Når folk sier at det er farten som er farlig, så er det bare tulle manko på farten som er farlig. Husk at min skal vi sette noe plass eller noe bandasje på? Nei. Skal det være så tøff og skal la, være uten? La naturen gå sin gang. Greit for meg. Det bestemmer du. Det er bare tull. Jeg kjenner du, styr, du styrer meg sånn med midja, vet du. Jeg har hatt en følelse vi har vektfordelingen bak meg. Nei. Skal du sette navn på barnet, så er det gamle dekk. Vet du, vi har et sånt fyr. Se her. Det er kanadisk trær. Det burde jeg jo tenkt på før. Men. Det er bak oss nå. Det gikk jo veldig greit. Hæ? Vi la oss jo bare nesten ned sånn. Så kunne du ikke vente til vi kommer hjem i kveld? Ja. Du må regne med pølser i slaktetida. Etter uheldet i fjellene er Martin usikker på hvordan eieren vil reagere på skrammene han har påført motorsyklen. Selvtilliten får en liten knekk når du ligger sånn og har pyntet den greske asfalten med ditt legeme. Det er jo helt toskere.
And men. Hello. The two helmets. Thank you. Yeah. Yes. Yes, I got the reminder from, from the mountain. Yeah. Yeah. It's a good been out there. Forget the dog, beware of the owner. Ja, ja, vi får se hvor mange biskene er. Du klarer jo ikke å springe ifra han hvis han kommer etter meg, så da. Nei. Nei, men hei. Hei. Scratch it? Yes, a little one. It's okay. How long you drive with motorcycles? Over 50 years ago. Yes. So? Okay. Yeah, it starts getting a bit stiff. So, we must tighten this. You know, just get a spanner on there. Yeah. Crazy. Yeah, that's... Sir. Okay. Pleasure to meet you. Me too. Okay. Cheerio. Take care. Hvorfor Baus tok det? Nei, ikke noe å snakke om, en gammel motorsykkel, litt skrape på. Nei, det var liksom bare lydpotta og greier, vet du. De er jo fantastisk fine mennesker. De er liksom helt, ja, tar det som det er. Det er litt artig å treffe sånne folk. Så nå får jeg hinke meg tilbake på hotellet. Da stikker jeg. Hink i helvete på trefot, har du hørt om han?